Knut Almås Anfinnseth en kunnskapsrik og engasjert eiendomsmegler fra Hallingdal som jobber aktivt med salg av eiendom og fritidsboliger I Fjellheimen, og vi blir med når han skal lage markedsinnhold til et stort byggeprosjekt på Geilo. Dette jo fritidsdrømmen til folk, så det å kunne bistå med å flytte eiendom mellom kjøpere og selgere som ønsker seg hit, veldig, veldig stas. I dag så skal vi ta en kikk på et fritidsprosjekt som under prosjektering og under bygging. For deg som kjøpere og interessenter her, så begynner vi alltid med en liten visning her inne I visningssenteret. Særlig når det sånn som vi selger her, at det på prosjekteringsstadiet, så selger vi jo en drøm. Og det å kunne visualisere det I et visningssenter sånn som det her, en kjempe bonus. Kanskje det som spesielt her oppe, at vi har ganske god kontroll på hva som skjer gjerne I de områdene som en eiendom ligger I, og også hva som skjer I kommuner som helhet. Og ofte så kan de tingene spille inn på både verdi og utviklingspotensialet til en eiendom, og det å på en måte ha oversikt og kunne presentere det til interessenter og kjøpere på en god måte, selvfølgelig avgjørende for å få en god pris på eiendommen som blir solgt. I Ski Geilo Utvikling føler vi oss veldig trygg I valget av Knut som megler på det prosjektet her. For det første jo Knut en veldig sosial og møtekommende kar som får kunden til å føle seg trygg når de på befaring. Han også enkel å få tak I, noe som svært viktig. Det har jo vært hele 54 salg på kun ett år, noe som helt eventyrlig. Det at jeg og Knut samarbeider så godt på innhold, tror jeg fører til et bedre resultat. Sånn som nå, hvor vi lager korte og enkle videosnutter til kjøpere for å holde de oppdaterte om siste nytt I prosjektet. Det å se han stå og prate foran kamera, at vi gjør det på en enkel og jordnær måte, tror jeg noe de setter pris på. Da tek vi turen inn I toppetasjen. Dette her soverommet. Ta en kikk på utsikten. Først nemlig Knasby, retning Dagarne Fjell. Helt nydelig. Standardpanel som valgt I prosjektet. Bra. Der, da. Dette den gråeste til deg som blir levert som det lett å bytte med. Var det greit, eller? Ja, det dritbra. Da tek vi den siste. Skal vi få filmet litt fra balkongen her. Ok, da har vi utsikten fra andre etasje I bygg 8. Alpinbakken rett ved siden av, og heisen går her. Fantastisk. Ferdig! Bra! Det jo en fantastisk følelse å komme seg ut, uansett hvor slags eiendom man skal på. Om det på et prosjekt, eller om det på en helt urørt perle, der man må ta på seg langrennsski eller truger for å komme fram. Det å få det spennende, og det å kunne få de naturopplevelsene som man faktisk også kan få på jobb, det helt unikt.